Hjertelig velkommen til Helvete, hvor ingen har hår og alle går med humor-t-skjorter de har fått av Jørnis Josef. Like og subscribe. Jeg kan jo først si hvorfor jeg ikke har hår. Det er ikke på grunn av at flere av dere kommenterte forrige video at jeg burde barbere meg. Det så jeg jo selv. Det er ikke sånn at jeg har reagert med å både barbere trynet mitt og hodet mitt, fordi så ustabil er ikke jeg. Jeg er faktisk en av de mest stabile jeg kjenner i dette rommet akkurat nå. I dag så skal vi gjøre noe som jeg synes er gøy. Jeg elsker jo å knote rundt i Photoshop og lage stygge effekter og drit. Jeg er jo stor fan av PNG'er, og dette er en PNG, og dette er en JPEG. Det jeg skal forsøke å gjøre i dag er ved å bruke kun PNG'er. Klarer jeg å gjøre om norske YouTubere til superhelter man har et ønske om å se på? De YouTuberne jeg skal gjøre om til superhelter i dag er Agnete Huseby, Sander Dale, og jeg vet ikke hvorfor jeg gjør sånn med henne, Dennis Vareide. Det jeg synes er gøy med superhelter, som også gjør det litt enklere, er jo at veldig mange superhelter har jo en gimmick. Det er liksom en ting. Spider-Man, han er som en edderkopp. Du har Batman, han er som en flaggemus. Superman har jo masse greier, men drit i han. Iron Man er lagd av jern. Altså, alle har en gimmick da, før jeg setter i gang med å gjøre Agnetesh Randulle og Dennis Vareide. Han har ikke noe kallet navn. The D. Angrer jeg på at jeg sa. Så tenkte jeg at det var gøy å ta en liten titt på noen av de verste superheltene som jeg har fått med meg gjennom tidene. The Red Bee, som er... Det er mange superhelter som har en sidekick og sånn, og noen har jo dyre sidekicks. The Red Bee har en veldig godt trent bie som heter Michael, og det er hans superkraft. Man kan jo veie det opp mot andre ting. Ville du helst hatt ingen krefter, eller ville du hatt en bie som var trent? Så har vi en annen favoritt her, Arm Fall Off Boy, som er... Det er en fyr som kan rive av seg armene. Og det er det. Så har vi Skate Man. Han er en relativt greit trent fyr med rulleskøyter. Skate Man. Color Kid, som er en superhelt som kan gjøre alt om til forskjellige farger. For eksempel hvis det er en bankraner som har skutt masse folk i banken, sikte mot Color Kid, så kan Color Kid bytte farge på de kulene før de flyr gjennom øynene hans. Så har vi Crypto, The Superdog, og nå er det sikkert noen av dere som er sånn, nei, men hunder er bare søte, og ring meg når du har blitt jukka på av en bikkje med superkrefter. Leatherboy, en mann i gimp-klær. Sist, men ikke minst, så har vi Doorman, som har en superkraft som går ut på at han kan teleportere hvem som helst til hvor som helst, så lenge det ikke er lenger unna enn rommet ved siden av. Så han kan åpne på en måte han kan lage en dør da. Han er glad i fotball. Han er glad i flammer i videoene sine. Han er glad i å ha stor munn. Eller jeg vet ikke om han er glad i det, men han har det i hvert fall. Det er ikke noen av de som på en måte virkelig hopper ut med en gang, så jeg lurer på om jeg kanskje bare skal kombinere. Jeg skal bare finne masse bilder på internett, klippe de ut i Photoshop og prøve å lage en trailer som gir noenlunde mening. Først og fremst, veldig kjekk, ung mann. Han er jo ekstremt ung oppe i hjørnet der. En veldig flott fyr. Han har veldig pent hår. Her har vi god munn. Her har vi god munn. Jeg var usikker på om vi skulle ha fotball, flammer eller munn som hovedgimmick, eller hovedsuperkraft. Superkreft? Nei. Jeg ser jo det. Det blir jo munn. Det gjør jo det. Så må vi få en litt fotball her. Han liker fotball, så da må jeg finne en kropp da, som jeg kan sette ansiktet hans på. Skyt meg om jeg tar feil, men det er vel ikke sånn at folk som er interessert i fotball synes det er kjipt å bli photoshoppet inn i drakten til fiendelaget ditt. Det er vel ikke sånn at folk som ser på fotball blir sinte når de møter på rivalene sine. Der er Messi, jeg kan litt om fotball. Han er vel egentlig den som alle vet hvem er. Litt som å si, jeg vet hvem Donald Trump er, så jeg vet masse om amerikanske presidenter gjennom tidene. Nei, det gjør du ikke. Du vet om en fyr som er helt jævlig. Forrige video jeg lagde handlet jo om at han har blitt syk. Han er jo ikke død, så da kan jeg jo si det at jeg er litt skuffet. Da tuter vi bare på. Vi må også huske det at det er munnen som skal i fokus, og jeg har jo lyst til å ha et par vinkler. Jeg vet jo ikke hvordan denne traileren kommer til å bli ennå, men jeg har lyst til å ha den i litt forskjellige vinkler, sånn at når jeg da begynner å klippe sammen den traileren, så har jeg nok å jobbe med da. Kjører den opp,
prøve å fjerne skjegget til Messi, sånn at Sander ligner mer. Lager en stor munn. De tenna der er litt sånn blurry, fordi det var litt dårlig bilde. Jeg tegner bare nye tenner, jeg. Jeg bryr meg ikke så veldig. Da har vi mål med elementene til Sander. Vet ikke helt, som sagt, hvordan jeg skal bruke de i denne traileren, men vi får se. Det blir ingen superhelt-trailer uten fiender, så da kan vi jo starte med å google enemies. A person hostile or opposed to a policy, cause, person or group, especially one who actively tries to do damage. Fint, hva slags enemy kunne Sander hatt? Starte med en litt sånn klassisk en, en ninja. De har på seg maske, eller de har jo ikke, nei, de har det motsatt av maske. Nei, fordi... Straightforward fiende, har sverd. Ja, ikke sant, så kommer jo han typen der, ja. Da prøver jeg ninja, not Fortnite. Ja, det var jo bare enda verre. Da prøver jeg i flertall, fordi jeg vet ikke om dere har fulgt noe med på Fortnite, men det er bare én ninja. Han er jo her også, liksom. Da lager jeg bare en ninja som er ninja. Det høres kanskje ut som humor. Det er ikke det. Jeg synes ikke det er gøy i det hele tatt. På den ene siden, Sander Dale, Super Sander SS, det ble jeg ikke si med det håret her. Han kan manipulere flammer så lenge de er på hans eget hode. Han kan spille fotball litt bedre enn en gjennomsnittsperson, og han har en svær munn. Om ikke det er et trekløver av superkrefter jeg gjerne skulle hatt, så vet ikke jeg hva et trekløver er. Hans fiende i denne splitter nye spillefilmen, som dere skal få se traileren til straks, er rett og slett Fortnite Ninja som en vanlig ninja. Det er jævlig dumt, og som jeg sa i sted, dette er ikke humor. Samme av det, la oss se på den dritten her. In a world where terrible jokes will kill you, there's only one, this guy. He has powers. He looks like a candle. No! Sander Dale. And he's got a big mouth and he's gone. Suck. Første innslag i konkurransen jeg har med meg selv, med dere som dommere. Syns dere det var kult? Syns dere det var gøy? Syns dere det var jævlig? Syns dere det var gøy og jævlig? Hva tenker dere? Fordi nå skal vi videre inn i... Agnet, det jeg skal ikke si det. Vi skal inn i situasjonen og lage en trailer med om henne. Hun er veldig glad i ostepopp. Hun har gjort en del lifehacks, og hun har gjort en del sånn 24 timer uten hår. Men jeg synes ikke det er så gøy å ha en superhelt som bare er at de kan gjøre ting i 24 timer. Da tror jeg skal basere hele Agnetes sin superhelt rundt ostepopp. Er det gøy? Jeg vet ikke om det er gøy. Da finner jeg bare et eller annet bilde av henne. For å motvirke at hele hennes persona og superkraft er basert på en type snacks, så tror jeg hun må ha en ordentlig superdrakt da. Den er fin. Trenger en kappe, ostekappe, og så selvfølgelig ostepopp. Vi trenger noe av det. Der er jo hun nå, vet du. Hun er jo så... Hva faen? Nå tuter jeg bare kjapt igjennom hva jeg gjør her. Vurderte å ha... ostepopp på hele drakten. Det tok for lang tid. Det gadde jeg ikke å gjøre. Ser det ut som ost? Jeg vet ikke. Men samme av det. Det er en gul drakt med hull i. Dette er faen meg dumt, ass. Hvis jeg vil at ting skal bevege seg, så må jeg lagre denne PNG-en i forskjellige deler, sånn at jeg kan bevege delene uavhengig av hverandre. Jeg bruker alt for mye tid på sånn drit som det her, kuker rundt med bullshit som ingen verken setter pris på eller synes er gøy, men jeg synes det er gøy. Hva slags fiende skal hun ha? Er det noe? En dinosaur med laser på hodet. Skal vi se, mellomrom der, sånn at jeg ikke, hva faen er det for noe? Tricks. Sånn, vi har platting. Dette er jo ganske rett fram. Den er sexy. Den er jo ikke det. Den var også deilig. Så trenger jeg en laser. Dette er bare noen drittlaser. Eller ekte laser, da. Ekte drittlaser. Da prøver jeg steampunk laser her. Der, vet du. Den er god. Her merker jeg at jeg gidder ikke å bruke så jævlig lang tid. Nå ser han veldig ut som en slags kylling. Men kyllinger kommer jo fra dinosaurene. Så det funker jo på huet eller to... Det ser jo jævla dust ut da. Så jeg driter i det, han får det på huet. Supert, det ser helt jævlig ut. Det er helt perfekt det. Og så går vi over på han her. Hvis jeg skal sette en laser på huet hans, så må jeg jo ha fronten av den laseren. Søker jeg bare opp lyspære da. Helt nydelig det. Det ser akkurat like jævlig ut som det burde. I det ene hjørnet så har vi Agnetesh Super Pop Ostetryne. Styrker. Ostepopp. Svakheter. Hvis noe er... 25 timer, så klarer hun ikke det. Imot en fuckings T-Rex med laser på hodet.
Ja, dette virker som en ganske skjevfordelt kamp i forhold til styrke. Vi får se om jeg ror i land greiene her. Kan hende jeg overrasker meg selv. This summer, we're under attack. Dinosaurs with lasers. Who will save us? She's here with the cheese. How is this a superpower? Agneta Huseby in This Seems More Like a Commercial Than a Movie. The Movie. Uten tvil noe av det dummeste jeg har sett. Hadde jeg sett den på kino, mest sannsynlig. Da går vi videre til siste superhelt i denne videoen. Dennis Vareide. Hva er det jeg kan gjøre med han? Hva slags krefter kan han ha? Det er litt vanskelig å finne ut av hva han burde ha som hans på en måte gimmick. Men en ting jeg har tenkt mye på det siste er, hvor er preps? Hvor har det blitt av preps? Hvor har det blitt av preps? Hvor er preps? Det blir noe preps-relatert da. Slesk, tilfass. Alle bildene av Dennis, han ser så sykt slesk ut. Jeg liker Dennis godt, men fy faen så slesk han ser ut. Her har vi preps. Det er en trist sak. Slutt for preps og Dennis. Legger ned kanalen. Til ære for preps, så må superkraften til Dennis ha noe med preps å gjøre. Jeg finner ut av det etter hvert. Da trenger jeg det bildet her. Det var fint av Dennis. Trenger jeg preps. Preps. Det blir jo det. Den må bort, og så må vi få preps inn der. Der har vi Dennis ferdig. Jeg må tenke litt på hvordan preps kan bli en superkraft. Men jeg kommer til å finne ut av det. Jeg skal ikke røpe hva det blir. Hva slags fiende skal Dennis ha? Jeg lager 3 superhelt-trailere liksom. Og så har det ikke vært en eneste nazist. Det synes jeg er problematisk. Nazi Soldier. Hva er det? Noen som har laget Nicolas Cage som digital nazist-soldat. Vi går for det. Hvorfor ikke? Er det noen humorversjoner av Hitler? Hitler selvfølgelig. Fy faen, det er mange katter som ser sånn ut, ass. Den er fin. Den er brukt før. Da dunker vi bare de ut. Må ha noe flagg, så de ser ekstra skumle ut. Sensurerer alle hakekorsene, fordi som sagt, jeg må ligge litt rolig i båten med det håret jeg har nå. Men selvfølgelig, man vet jo hva som er der, og jeg viste det jo nærme, når jeg viste at jeg viska det ut. Kult. Det der er litt av en gjeng. Ok, igjen så har vi et tilsynelatende ganske feig kamp. I det snille hjørnet har vi en helt vanlig Dennis Vareide med preps på t-skjorten. Styrker har en t-skjorte med bilder av preps på. Svakheter, han er en helt vanlig person. I det slemme hjørnet så har vi hele den tyske hæren, holdt jeg på å si, Nicolas Cage nazister med fullautomatisk maskingevær. Hvem vet hvordan dette kommer til å gå? Heng med videre hvis du ikke har skrudd av ennå. Get ready for the ride of your life. Nazi Nicolas Cage. Normal guy. Lots of Nazis. Who's this? Guns. He's bigger now. Dennis Vareide in They Had to Kill Everyone to Save Them 2. Where's Preps? Jeg tror av alle disse tre så må den siste være favoritten min. Ikke nødvendigvis at storyen er bedre, ikke nødvendigvis at superhelten er bedre, men det er den eneste av trailerne som har preps i seg. Og jeg vil vite hvor preps er. Jeg vet ikke hvor han er. Jeg vet ikke hva som har skjedd med han. Skriv i kommentarfeltet hvilken av disse 3 filmene du helst ville sett. Legg inn en like hvis du liker PNG'er. Tusen takk for at du så på. Ha det bra!